23 tårn er norsk juniorrekord. Den er høyt på denne handkampen, og den handler om din aktivitet her. Det blir nok mer kamp for mannen i tredjeplassen. Handkampen kanskje litt tidlig opp i bølge på denne forvending. Fornærmest følge av Mathias Østrand Ersøy. Og denne handkampen 23 tårn var med tiden. Den blir 23-24, og vi har ny norsk juniorrekord. 23-24! Mathias Østrand Ersøy, Florø 23-66, tar sølvet. Kristian Kortvann Bærum NTG, har bronse på 24-14. Ja, men sant, 23-04. Dermed har de vist oppe på 16 norske juniorer. Det er mye blomster. La oss håpe at arrangøren har styr på det. De skal nå gjøre klar til medaljeutdeling, premieutdeling, 100 meter fri for damer. Vær så god. Slaget var i gang MTG. Med juniorsøk på distansen fremholdes Mattis Sagerhaug. Sølvvinner i øvelsen på Hamar fra Bergensvøm i bane 4, Øystein Erle Hetland. Den intense fighten om juniorgullet på timen 56-85 vant man øvelsen i formiddag Bærum og MTGs Christer Kopp-Kvam. Medlemsspesialisten fra Vestlandsvøm i bane 6, Alexander Broberg-Skeltveld. Og så da man som vi ikke så på pallen 400 meter fri seierseremonien fra Bergensvøm ble Rogar Kvalle. Med den åtte ikke så bane fra Bergensvømme og Delfana, Sebastian Stordal. Øystein Hetland som går hardest ut. Er det det her? Ja, 25-61, 14-endeler foran Christer Kopp. De har også en ny kjempefight i bane 7 gang. Kom igjen, Øystein! Han følger bare 10-endeler bak de to gutta. Kom igjen, Øystein! Så vet han hva det dreier seg om fra 50 til 100 meter. Han er oppe der i føringen i øyeblikket sammen med Hetland. Det er kanskje Hetland som stadig har en liten favør. Ja, da, det er helt klart. Kan Gard komme med sin berømte avslutning? Han kan det, men er det nok til å vinne? Nei, det er det ikke! 55-48. Øystein Hetland slår i bordet. Trykk å si i vannet. Og siden er det skjedde 400 deler der nå til å bli norsk seniormester. Ja, det var en bra tid også. Skikkelig bra tid. Vi skal ha en hemmelighet.